Hei. Hei, velkommen til en god drikke. Da skal vi teste Carlsberg Sport. Det er altså ikke alkohol. Det er det treningsdrikk, eller? Ja, jeg tror det. Nei, det er leskedrikk. Det står leskedrikk på meg i hvert fall. Ja. Så det er ikke alkohol, så den er Carlsberg, altså. Nei. Jeg hørte at det smaker Sprite. Ja. Jeg får passe på å være inn i kamera, så ikke folk forsvinner. Ja. Og så sånn lille der som heller til meg først. Det er jo din brusj. Jeg trodde den var gul, ja. Nei, det lukter veldig sånn frisk, til appelsin sitron, da. Det blir til deg. Skål. Mm. Nei, jeg er syk, da, men det var lite smak. Mm, det er så mye mindre, men det var mye sånn billigbrus for 1000 eller noe. Det er lite smak for deg, jo. Jeg er litt syk, så jeg har fått litt redusert smak, men... Jeg synes den er ganske god. Og så jeg vil gjerne dekke den en gang til, for den vil, det er veldig deilig sitrosmak. Kan smake litt sånn der billigbrus, men det er liksom ikke Sprite-kvalitet. Det er god hvis jeg er tørst, men det er ikke noe jeg vil kjøpe for å kose meg med, det er det ikke. Hvis du... Ja, det er helt enig med deg. Hvis jeg er tørst, så drikker jeg liksom, men... Jeg vil ikke ha hamstret litt sånn. Nei. Jeg vil si ternekast 3. Ja, 3 til han, 4 til meg. Ok. Da... Det var det. Det var den lille gleden. Da må vi sporte litt, da. Ha det.